Hei, og velkommen tilbake til RBK Fan TV, og velkommen til et lite review på årets Rosenborg-drakt som du ser i bakgrunnen her. Vi skal gå gjennom tingene som er like med drakten, vi skal gå gjennom ting som er kanskje ikke like med drakten, og så skal vi sammenligne den med drakta fra tidligere år som du ser i bakgrunnen her. Så, vi starter med årets drakt. Jeg kjørte bare på denne måten her. Det var sånn her jeg gjorde det i vloggen også. Gå og sjekk den ut hvis du ikke har gjort det ennå. Og da hadde jeg også en sånn drakt, en litt sånn eldre drakt som jeg så litt på. Og spurte om hjelp fra dere om å få, om å liksom klare å se hvem som hadde signert den drakten. Og sånn. Og da bare la jeg drakten sånn her på senga sånn her, og det synes jeg fungerte veldig godt. Så vi kjørte bare sånn nå også. Og det her er da årets drakt. Jeg likte denne drakten her utrolig godt. Kanskje den største tingen så klart er jo at det området her er blankt. Altså det er absolutt ingenting der. Det er bare Sparebank 1 SMN. Ingen større kule som du ser der. Altså, vi husker jo det, alle vi som er Rosenborg-fans, at det var en gigantisk sånn der kula på magen her. Og det er kanskje det største med denne drakten her, at den er borte, så det er verdt å nevne. Og det gjør denne drakten her så mye finere. Altså, det her er en så ren og fin drakt. Jeg elsker denne drakten her. Den er hovedsakelig hvit. Lite svart på årets drakt, faktisk. Det er svart i logoen, så klart. Det er svart i Adidas. Svart Sparebank 1-logo. Svarte Obos-logoer. Svart Altibox, som kunne ha vært gull hvis jeg hadde vunnet gull, så klart. Men den er altså da svart. Også svart SalMar-logo her. Og svarte Adidas-stripe, og så er det sånn svarte stripe rundt sånn her, og oppe langs halsen her sånn, og det liker jeg utrolig godt. Jeg likte at de har gått for et veldig rent design på årets drakt, og jeg må bare si det at jeg elsker denne drakten her. Jeg har en liten ting med denne drakten her, som jeg kanskje ikke liker med den, men det kommer vi tilbake til når jeg skal se på en tidligere drakt. Det er en liten ting, det er en liten detalje som jeg savner i denne drakten her, og som jeg har savnet i de siste årene faktisk på Rosenborg-draktene. Men bortsett fra det, vi skal komme tilbake til det senere i videoen, men bortsett fra det så elsker denne drakten her. Den ser helt fantastisk ut. Flere som har, eller ikke flere, jeg vet ikke helt, men jeg leste på Twitter at det var noen som ikke var så kjempestor fan av Obos-logoene oppe her. Altså, det jeg har å si til det, det er at, vet du hva, det har ikke noe å si. De er så små uansett. Det er bare fyll drakten litt. Jeg vet jo det at man skal ikke fylle drakten med sponsorer, men litt sponsorer må vi ha. Klubben skal tross alt tjene penger, så. Men altså, jeg har ingenting imot de Obos-logoene der. Jeg synes de ser helt ok ut. De fyller opp drakten. Jeg synes det er helt greit. Selvfølgelig, de hadde ikke trengt å vært der. Men jeg har egentlig ikke noe negativt å si om det. Jeg liker egentlig det. Jeg bryr meg ikke sånn sett da. Ingen verdens ting å si, mener jeg i hvert fall. Men alt i alt, en fantastisk fin drakt. Jeg skal komme med rating på drakten i slutten av videoen, tenkte jeg. Vi tar og snur drakten rundt, hvis jeg får det til her. Og jeg sa jo det i vloggen at dere er nødt til å følge med i reviewet for å liksom sjekke hvordan nummer og spiller og sånn jeg gikk for. Og det jeg gikk for, dere ser allerede nummeret, det er nummer 3, og hvis dere ikke husker hvem som er nummer 3 i år, så er det Augustinsson. Jeg gikk for nummer 3 Augustinsson. Det er kanskje et par av dere som er litt sånn her, wow, ok, han er vel ikke akkurat den største publikumsfavoritten. Og det er han nok ikke heller, enda i hvert fall. For vi har ikke fått sett han spill i Rosenborg-drakt enda. Men altså, jeg tror Augustinsson kommer til å bli en utrolig god spiller for Rosenborg. Vi har savnet en skikkelig god venstreback etter at Meling for. Nå har vi fått det, etter min mening. Jeg synes Augustinsson er en fantastisk signering, og jeg tror han kommer til å bli utrolig god for Rosenborg. Jeg gikk for Augustinsson rett og slett på grunn av at jeg hadde lyst til å gå for Zachariasen, men
Zachariassen, så tenkte sånn at jeg hadde Zachariassen i fjor, jeg orker ikke å gå for Zachariassen i år også, det synes jeg blir litt sånn, ha samme nummer og navn 2 år på rad, det blir litt kjedelig, men gå for noe litt nytt. Så tenkte jeg å gå for Vecchia. Vecchia er nå kanskje den største flair-spilleren i Rosenborg i år. Han som kan virkelig sparke fra seg og score masse mål og assist og alt sånt der. Men det var litt sånn vanlig valg. Jeg tror det flere som kommer til å gå for Vecchia da. Jeg har ikke lyst til å gå for det alle andre går for. Så derfor gikk jeg for nummer 3, Augustinsson. Jeg tror han kommer til å bli en utrolig god spiller for Rosenborg. Og så ser jo det utrolig bra ut på drakten, og synes jeg for deg, med 3-tallet og Augustinsson. Vi ser det da også her at de svarte stripen kommer på baksiden her også. Svart Coop-logo. Og så går stripen over her sånn. Jeg synes det er utrolig kult. Veldig, veldig rent design på årets Rosenborg-drakt. Så jeg liker den veldig godt. Jeg kan prøve å løfte den opp her, sånn at dere kan få se litt nærmere. Jeg synes denne drakten her ser utrolig bra ut. Det må jeg bare få si. Så yes. Og så Norsk Tipping faktisk, det glemte jeg bort å nevne. Ny sponsor. Jeg vet ikke om det ny sponsor, men det for en sånn ny skjortesponsor, og det vel sikkert fast for alle Eliteserie-lagene i år. Og så det sånn her, jeg vet ikke om dere ser det. Jo da, dere gjør det. Eliteserie-logoen oppi der, litt sånn her feida svart, sånn her, det liker jeg veldig godt. Så, alt i alt, jeg elsker denne drakten her, en fantastisk drakt. Jeg skal gi rating senere i videoen. Her er da de to, altså forrige årets drakt og årets drakt ved siden av hverandre. Og du ser forskjellen på fjorårets drakt og årets drakt. Du ser at årets drakt er mye renere, mye mer kvitt. Mens fjorårets drakt så er det mye mer svart. I drakten er mye mer det svart og kvitt, mens i år så er det mer hovedsakelig kvitt med litt svart. For du ser på fjorårets drakt så er det veldig sånn tjukke svarte linjer her, mens her så er det bare de tynne stripene. Hva jeg liker best? Vanskelig å si. Jeg synes denne drakten her er mye bedre enn fjorårets drakt, om jeg bare sier. Men når vi akkurat går på stripene her, så synes jeg faktisk at nei, årets er bedre. Årets er mye bedre, faktisk. Mye, mye, mye bedre, faktisk. Jeg liker den utrolig godt. En til ting, en forskjell å legge merke til fra fjorårets drakt, det er at Adidas-stripen her, de er kun oppå skuldrene på årets drakt, mens på fjorårets drakt så går de mye lenger ned, som dere ser. Og så selvfølgelig, se på den her. Se på den der, altså hva gjør den der midt på magen? Den har fått masse kritikk, og det er, altså jeg kunne ikke ha vært mer enig i den kritikken, liksom se på den forskjellen. Altså det er helt sinnssykt. At ikke det her er liksom gjort for mange år siden, det klarer jeg egentlig ikke å forstå. For når du ser jo hvor mye finere årets drakt er en fjorårets drakt, rett og slett bare på grunn av at den kula der er borte. Altså, hva er vitsen med den der? Altså, det er jo Sparebank 1, ikke Sparebank 11. Så det er sånn, det er uforståelig at ikke den er borte. Men du ser jo på fjorårets drakt, her oppe så er det rent, det er ikke noen sponsorer her. Det er det på årets drakt. Så det er noe kanskje en ting som var litt bedre på denne drakten her. Vil noen si, som jeg sa i sted, er ingenting imot de Obos-logoene der. Men ja, mye mer sånn svart og kvitt på fjorårets drakt. Veldig sånn tjukke linje på fjorårets drakt, mens årets drakt mye renere, mye mer hovedsakelig kvit. Så jeg liker det veldig godt. Ok, da tenkte jeg at hvis du har en liten kritikk til årets drakt, og fjorårets drakt, og året før der, og året før der igjen, tror jeg. Og det er sak for å høre nå. Da har jeg lagt en tredje drakt oppå draktene her, faktisk. Det begynte å bli mange drakter her nå. Men det her er altså drakten fra 2016-sesongen. Som dere kan se på siden her, så har vi da gull-logo liksom. På årets drakt er den da svart, på grunn av at vi ikke vant gull i fjor. Men på drakten her, gull-logo, seriemester 2015. Så vi håper at vi kan få en ny fin gull-logo på neste års drakt i hvert fall. Men uansett, denne drakten her, jeg elsker denne drakten her, 2016-drakten.
Selvfølgelig, Sparebank 1-logoen der, den store kula. Den liker jeg ikke, men bortsett fra det så elsker jeg denne drakten her. Jeg synes den utrolig fin. Og det jeg liker aller best med den, og som jeg savner så sykt i Rosenborg-draktene, det her. Ekte logo. Det kanskje litt vanskelig å se på videoen, men det her liksom ekte brodert på logoet. Jeg vet ikke hva jeg skal kalle det, men liksom, den liksom ordentlig sydd på, ikke sant her? Det ja, rett og slett ekte logo. Den liksom, ja, du ser det på baksiden her også, liksom, hvordan den på en måte sydd inn i drakten, og det synes jeg utrolig bra. Det sånn ekte stoff. Mens på årets drakt, så det liksom bare plastikk. Den liksom bare limt på, og det liker jeg ikke. Jeg liker ikke det. Det må være ekte logo. Du ser det på 2020-drakten også, limt på. Så det det eneste jeg ikke liker med årets drakt, så da tenker vi bare kan ta vekk 2016, ta vekk 2020 også, og så setter vi igjen her med årets drakt, 2021-drakten. Og vi rett og slett klar for å gi den en rating. Hva vil jeg gi den? Altså, jeg synes den utrolig bra. Bare det at Sparebank 1-logoen borte gjør sånn at det går en rating opp. Jeg liker designet. Jeg liker at det veldig rent. Det hovedsakelig kvitt. Veldig sånn tynne svarte linjer. Jeg liker det veldig godt. Det at Adidas-stripen bare er opp på skuldrene og sånn. Jeg en stor fan av det. Så hva skal jeg gi årets drakt? Altså, jeg trekker litt på grunn av nettopp det at det ikke er ordentlig sydd på logo, liksom. Ordentlig stoff i logoen, rett og slett. Så jeg gir den 9,5 av 10. Den går 0,5 ned, rett og slett på grunn av logoen. Men hadde det vært en ekte sydd på logo på drakten her, 10 av 10 uten tvil. Men på grunn av det så går det 0,5 ned, som andre ord, det ikke så viktig. Det bare 0,5 ned. Det ikke så mye. Det fortsatt en utrolig god rating på årets drakt. Jeg elsker denne drakten her. Jeg synes den utrolig kul. Så yes, skriv hva du tenker om årets drakt i kommentarfeltet. Husk å abonner på RBK Fan TV, det settes utrolig stor pris på. Skriv dine kommentarer, som sagt, i kommentarfeltet rundt årets drakt. Jeg synes den utrolig kul. Forhåpentligvis så kan vi farge Lerkendal med denne drakten i år. Men altså, jeg liker denne drakten utrolig godt. Skriv hva du tenker i kommentarfeltet. Abonner på RBK Fantasy hvis du ikke har gjort det, og det settes utrolig stor pris på. Yes, lik videoen hvis du har likt den, og så snakkes vi i neste video.